Det kom overraskende på mange, ikke minst Høyre sine egne, da partiets nestleder Tina Bru i dag annonserte at hun ikke stiller til gjenvalg ved neste stortingsvalg. Grunnen er ganske enkel ifølge hun selv. Hun vil rett og slett bruke tida på familien og ungene. Dette kunne vi lese i VG i dag, og vi er glad for at du kunne være med i Dagsnytt 18, Tina Bru. Hvor vanskelig har det vært å komme fram til denne beslutningen? Det har vært kjempevanskelig. Det er ikke en beslutning som jeg har tatt lett på. Jeg har tenkt masse, grublet lenge, snakket med mannen min, vennene mine rundt meg om hva som er best, og landet på den konklusjonen jeg gjorde til slutt, men det har ikke vært en enkel beslutning. Og jeg er også litt lei meg og litt trist i dag, selv om jeg føler meg veldig bekvem med det valget jeg har tatt da. De som ser sendingen på TV ser at du sitter ikke her i studio i Oslo, du er med fra Stavanger, og der ligger kanskje en stor del av forklaringen? Ja, det er egentlig det som er hele forklaringen. Altså, nå har jeg sittet på Stortinget i snart 12 år. I den tiden så har jeg fått barn. Jeg har en sønn på 5 som skal begynne på skolen til høsten. Jeg har fått en jente som nå er halvannet år, og vi lever vårt liv her i Stavanger, og det har vi egentlig gjort alle de årene jeg har vært i rikspolitikken. Men når barna også på en måte nå begynner å bli mer etablert i miljøet her, og jeg ser at de blir større og den tiden går veldig fort, så har det vært et ønske om rett og slett, altså jeg har ikke klart da å binde meg til den forpliktelsen som nye 4 år på Stortinget er, fordi på Stortinget så har man heller ingen exit-mulighet. Du binder deg for de årene du er valgt inn for, og det synes jeg har blitt for krevende i den tid jeg har familien min her i Stavanger og ikke i Oslo. Men du ser at du knapt har hatt en normal hverdag. Hva betyr egentlig det? Nei, det betyr jo at for de aller fleste, da, så ja, man kan leve et travelt jobbliv og ha en hektisk hverdag, men de aller fleste ser gjerne barna sine på morgenen, og man får være med å lese for dem på kvelden og legge dem. Det er det ikke så ofte jeg får gjort. Jeg får liksom til det i helgene, men ikke i ukedagene. Så det er jo en del av meg som også rett og slett bare ønsker meg et litt mer sånn normalt hverdagsliv, og det å kunne være med på foreldresamtalene i barnehagen, eller følge på fotballtrening og så videre, og det er veldig vanskelig når du lever hele jobblivet ditt i en annen by da. Men jeg må spørre deg, for unge kvinner som kvier seg for å ta på seg verv og stort ansvar, det har vi snakket om her i Dagsnytt 18 før mange ganger. Er det blitt sånn at man er litt for redd for at man ikke skal takle absolutt alle sider like perfekt hele tiden, og at det bidrar? Ja, men det er jo en forskjell på ting her også. Det er veldig viktig for meg å si at det er ikke umulig å kombinere selv på en måte et ganske travelt stortingsliv med det å ha små barn. Jeg har gjort det i 5 år. Det har gått veldig fint. Jeg kunne helt sikkert gjort dette noen år til også. Men forskjellen er at jeg fra i dag da skal si at jeg skal gjøre akkurat dette i 5 år til uten noen exit-mulighet. Dersom for eksempel noe skulle skje på hjemmebane som gjorde at jeg hadde behov for å reise hjem, så kan man ikke det når man er på Stortinget. Men jeg er veldig opptatt av at man skal ikke skape et bilde at dette er et umulig liv. Men nå har jeg gjort det veldig lenge også, da. Jeg har jo vist at det går an, men jeg tror også det er et høyst personlig valg, hva folk føler at de får til, og hvordan de har lyst til å leve livene sine, rett og slett. For det handler jo også til syvende og sist mye om det, hva jeg har lyst til. Og nå har jeg lyst til å bruke mer tid med barna mine, og det er viktig for meg, men andre kan ha helt andre vurderinger, og det skjønner jeg også veldig godt. Mm. Og så gjør du dette kjent tilfeldigvis på en dag der en statsråd har måttet gå etter at en masteroppgave har blitt grundig ettergått blant andre av pressen. Du har selv snakket om at det å være toppolitiker har endret seg, at det kan være tøft å stå i det konstante søkelyset som er. Har det blitt tøffere, og har det vært en del av vurderingen din også? Det har ikke vært en del av vurderingen rundt om jeg skal stille til Stortinget eller ikke, men det er også riktig at hverdagen som i hvert fall profilert politiker eller rikspolitiker på Stortinget har blitt annerledes i løpet av de årene jeg har vært der inne, altså sammenlignet med hvordan det var for eksempel tilbake i 2013 da, når jeg kom inn første gang. Man må være mer forberedt på at flere deler av ens liv kan bli endevendt, at du får flere spørsmål, og at pressen jobber med å ettergå ting i et kritisk søkelys, og så er det jo litt sånn at det er jo ikke noe alternativ til det heller. Det er jo bra
at pressen har avdekt mange ting som ikke har vært bra. Så jeg tror at politikere rett og slett er nødt til å vende seg til også en tøffere hverdag, hvor du må ha litt hardere hud, og du må være litt mentalt forberedt på at sånne ting kan skje. Men ja, det øker presset på å være politiker, og det er kanskje ikke alle som synes at det er like lett å håndtere. Jeg synes også det kan være krevende, men det er nå en gang sånn hverdagen har blitt, og det tror jeg man må forholde seg til når man søker noe viktige verv, og hvertfall på en nasjonal scene og i rikspolitikken da. Du ønsker deg noen litt roligere år i viktige år for familien, men du stenger ikke døra til politikken helt. Hvis det skulle bli regjeringsskifte, og hvis det skulle komme et spørsmål om en statsrådpost, så står den på gløtt, ikke sant? Altså, grunnen til at jeg må annonsere dette nå er fordi at jeg har en frist i nominasjonskomiteen i Rogaland på å varsle om jeg ønsker gjenvalg eller ikke. Jeg skal fortsatt være med på Stortinget over et år til, og som sagt så skjer jo ikke dette fordi at jeg er lei av politikk eller at jeg ikke har et engasjement. Altså, jeg er kjempeglad i politikken, jeg er kjempeglad i partiet mitt, jeg har lyst til å være med og vinne dette valget for Høyre og er toppmotivert for det. Men grunnen igjen er jo nettopp det å forplikte seg da, i 4 år til, uten noen sjans til å reise hjem hvis du trenger det. Så derfor stenger jeg ikke døren for andre muligheter, men akkurat den forpliktelsen som ligger i Stortinget, den er jeg ikke beredt til å si ja til akkurat nå i livet mitt. Takk for at du var med i Dagsnytt 18, nestleder i Høyre Tina Bru. Vi har kommet til veis ende. Ansvarlig for sendingen var Arild Svalbjørg, teknisk ansvarlig Helge Svensson, og i studio denne fredagen Ingrid Stenvold.